morgen, folkens! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. I dag er vi på vlogg 207. Jeg husker ikke. Uansett. I dag er det en vakker dag. Jeg befinner meg i Oslo, som dere kanskje har sett. Og jeg er på vei til Anna for å møte henne i et par timer og henge litt, se på film, chille. Og bare catch up litt. Og ellers etter det så skal jeg videre til Lindeberg, der bestevennen min Maria bor, og møte alle de andre gode vennene mine, som Kjell, Ole Martin. Jeg tror ikke Sindre kunne komme. Ellers skal jeg, ja, hvis jeg møter alle sammen, og alt dette er for å si ha det, eller ha sånn der surprise ha det party ting for Thea og Mathilde, som nå skal ta utveksling i USA et år. Du ser ikke dem på et år! Åh, jeg er så trist! Så da har vi planlet en surprise party for dem da, for å si ha det sånn avskjedsfest. Det var en fin dag! Jeg gleder meg mest med mamma, altså. La oss få den i gang! Jeg kom på nå at jeg rente partiet hos Anna i 2 timer uten å vlogge noe som helst. Vi satt oss opp en film, snakket, spiste mat. Det var veldig koselig. Nå skal jeg tilbake igjen til byen for å ta toget videre til Lillestrøm. Og så toget derfra til Lindeberg. Mye reising i dag. Nå er jeg svett og sliten fordi det er jævlig varmt ute. Og fordi at vi må trekke T-banen, så er det veldig godt med en Red Bull. Åh, faen. Har du begynt å skate? Det går litt raskere. Ja, det er sant. Og jeg prøvde å skate her en dag, for jeg skulle plukke markjordbær, og jeg er skikkelig dårlig på skate. Jeg kan ikke skate i det hele tatt. Jeg måtte liksom bære den halvparten av veien. Kult. Eller ikke noen veien. Ja. Faen, så jævlig en sånn du har fått. Ja. Se selv! Jeg vlogger, jeg vlogger. Hva da? Du sitter på der? Ja, kan vi kjøre? Skal vi kjøre? Ja. Ok. Så holder jeg og Andrea en fest for Mathilde og Thea, som reiser på utveksling i sommer, og det blir borte i 1 år. Så i dag, Mathilde og Thea, holder vi en fest for deg, for dere, og ja, fordi vi elsker dere så mye. Det er en god idé. Vi burde kaste vann på dem når de kommer inn. Nei, jeg er ikke. Hva er det? Hei, da! Hva er det? Hva er det? Jeg fikk ikke det for Kjell, jeg bare! Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hei! Du kommer det bra? Jeg vet ikke hvor jeg bare... Jeg åpner opp høyt, og så bare, åja, kanskje jeg skal banke på, liksom? Hei! Dere er søde. Hei, Thea. Hei. Herregud, dere kom bort! Der er vi. Det blir jo bra da. Jeg gleder meg. Hei, Thea. Hei. Hei, Thea. Thea. Hei. Hei. We're cooking dinner. Jeg har laget alt kjøttet. Ikke ta æren for det nå. Ok, det er litt deg da. Du liker å ta æren for ting. Nei, det er ikke det. Hei, Kjell. Har du samlet bloggen? Ja. Ikke veldig. Ja, vi er her. Thea og Mathilde skal på utveksling. Hvorfor ga du å komme? Hæ? Hvorfor ga du å komme til deg? Det er koselig, hyggelig. Det visste du, kunne du ha vloggkamera her? Slutt!
Jeg så den der vloggen i stad, eller jeg så ikke heller, for jeg gidder ikke se hele vloggen din lenger. Ok. Oh my god! Dere skal jeg dabbe på! Det var mye lenger enn jeg trodde. Det var kjempelangt! Spill med deg selv, da. Spill med deg selv? Lek med deg selv. Henning, bare lek med deg selv nå. Se! Du blir filmet nå, og du skal på YouTube-en hans. Er det greit for deg? Kom igjen! Herregud. Oh my god! Det der er jævlig koselig, da. Så du har sett på alle vloggene hans? Syns du de er bra? Henning, gulvet er lava! 1, 2, 3! Henning, gulvet er lava! 3, 2, 1! Ja. Så det godt i natt, Henning? Jeg så veldig godt. Og nå tror jeg også vloggen må sove, for at jeg må avslutte den. Vi er nødt til å starte den igjen. Så jeg synes det er for at dere så på folken, så er det... Vi ses igjen i morgen. Frem til da. High five! Nei. Du må ikke gjøre det så raskt, Maria. Og si high five, og så... High five!